President, jeg har lyst til å takke for debatten og diskusjonen. Den understreket en ting, nemlig at engasjementet for ME-syke, fibromyalgisyke personer har vært sterkt på Stortinget over lang tid. Ja, den har vært sterkere på Stortinget enn i de medisinske miljøene. Og da er det en vesentlig konklusjon å komme av det. Jeg synes det er flott det statsråden har skissert som rammeverk for hvordan man skal ha kunnskapsbasert behandling fremover. Men hvis man skal gjøre noe i forhold til fibromyalgi og ME, så er man nødt til å ha politisk vilje også. Man er nødt til å ha politisk vilje og politisk prioritering, for det er ikke noen automatikk i at om kvalitetssikringssystemene er til stede, så vil denne lidelsen, denne sykdommen bli prioritert, eller behandlingsformen for det være prioritert. For det at det er en av de sykdommene som har fått lav status i Norge. Det er en konfliktfylt spørsmål om hva er årsak. Det er for mange som rett og slett har forelsket seg i sine egne metoder innenfor den medisinske verden og sin egen diagnose, og derfor så er det ikke åpenhet og prioritering. Sånn skjer. Det er en del av utviklingen vi alltid ser, da er det viktig å se at man også politisk må ha fokus på det. Jeg synes Vigdis Giltuns eksempler også stemmer helt med det som er min oppfatning av hva som er problemet. Man kan godt raskt finne ut om en metode ikke gir god nok effekt, men man bør bruke forskningsmessig litt tid for å se om det gir effekter. Sannsynligheten for at den medisinen vi nå ser virker i Haukeland sykehus sine forsøk, at den kommer til å være løsningen. Det er jo ikke sannsynlig at det blir den fremtidige løsningen, men det har gitt en stor og viktig indikasjon på at dette kan være en autoimmunsykdom, at det er altså sånn at immunsystemet har begynt å slå seg vrang og slåss mot kroppen din, og at det er en av de tingene som gjør at man blir så dårlig som man er. Og at det kan være ulike former for hjelp, og det er et skritt videre. Men det er altså 1/3 av de som er blitt behandlet, som ikke har et respons. Og da er vi tilbake inn til noe av det som har vært problemet, nemlig at diagnosekriteriene har vært for vide. Da er det viktig at man nå får felles diagnosekriterier. Det er godt mulig at det som i dag heter ME og fibromyalgi er sekkebetegnelser som i fremtiden kanskje vil både ha 3 og 4 ulike medisinske diagnoser bak seg. At det er forskjellige sykdommer, men at de ligner veldig i symptomer og effekt, men at det vil være forskjellige ting som medfører det. Det er jo sykdommer som ligner på dette som har fått en diagnose. Hvis du ser hva folk med stor cøliaki, altså glutenintoleranse, har som reaksjon, minner om dette. Det er mange andre sykdommer som minner om det samme forløpet. Sannheten om medisinsk forskning er at det er mange ting vi enda ikke vet. Heldigvis er det optimisme for at vi kan finne mer, men det trengs en politisk prioritering hvis det skal skje for ME-syke.